Jeg heter Mariann Akselsen. Jeg eier og daglig leder her på Floris Oppsal. Jeg utdannet blomsterdekoratør, og det vil jeg bli fordi jeg har vært så glad i å være kreativ hele livet. Glad i å skape ting. Når jeg leste om blomsterdekoratørfaget, så følte jeg det var midt i blinken for meg. Hei, jeg heter Claudia, og jeg er blomsterdekoratør her på Mester Grøns SVS. Arbeidsdagen min er full av forskjellige arbeidsoppgaver. Vi får bestillinger til både sorgbinderi, brudbinderi og andre anledninger. I tillegg har vi kunder som daglig kommer innom butikken og skal kjøpe buketter og dekorasjoner til ulike anledninger. Wow, de ble kjempefine! Takk for det. Åh. Hverdagen i en blomsterbutikk er utrolig variert. Planlegging er så klart veldig viktig, så går mye tid til å planlegge inntak av varer, men også å holde orden i butikken da. Jeg setter det ut i utstillingen. Gjerne det. Yes! Vi må alltid ha friske, ferske varer, og da er det ekstra gøy å lage utstillinger, så kunder blir fristet til å handle hos oss. Skulle du hatt noen friske blomster i dag? Ja, jeg trenger en bukett til pappaen min som har bursdag. Ja, skal vi lage noe litt tøft da, kanskje? Ja, gjerne det. Ja. En av de største utfordringene med å være blomsterdekoratør må være det at du må være løsningsorientert. Hvis en kunde kommer inn og skal ha en vare du ikke har inne, så må du finne alternativer til dette. Eller hvis en kunde ønsker noe spennende scenedekor, hvor vi må bruke en litt alternativ teknikk. Jeg binder opp til en flott bukett sammen litt grønt, da. Ja, ja, det hadde vært supert. Da ordner vi det. Ja. Det er også en fordel hvis du liker å ha mye å gjøre. Til jul er det jo utrolig gøy med masse ordre, mye kunder og mange varer som skal på plass. Men da må du også like at det er litt fart og spenning. En blomsterdekoratør bør ha kunstneriske evner og være kreativ. Tidvis er det travelt, men det er noe som bidrar til en god fysisk form. Jeg utdannet meg som blomsterdekoratør hos Blokk, som står for blomsterdekoratørfagets opplæringskontor. Utdannelsen min begynte med at jeg valgte design og håndverk på videregående skole. Deretter valgte jeg andre året på blomsterdekoratørlinja. Jeg besto faget og begynte skolegangen på Blokk. Etter to år som lærling besto jeg fagprøven og fikk tittelen blomsterdekoratør. Som blomsterdekoratør kan du videreutdanne deg. Du kan bli fagtekniker innenfor botanisk design og ledelse, eller ta mesterbrev. Du kan også gjøre som meg. Floris er jo franchisedrevet, det vil si at jeg driver og eier min egen blomsterbutikk. Her har du en flott bukett til faren din, heter jeg. Å, den var kjempefin! Ja, det er godt å høre. Liker du å stå på, har du lyst til å skape noe og arbeide med hendene, da er blomsterdekoratørfaget virkelig noe for deg. Jeg oppfordrer alle som ønsker å uttrykke sin kreativitet og sans for dekor ved hjelp av blomster til å bli blomsterdekoratør.